Ørreten oppholder seg det meste av året i Mjøsa, men bruker elvene som gyteområde. Den største stammen den såkalte hundreørreten som gyter i Gudbrandsdalslågen. Drømmen om den virkelig store fisken en viktig drivkraft for mjøsfiskerne. Og det stor ørret her. Lykkelig de som får føling med den i løpet av sommerhalvåret. Ja, men snella. Snella god, da. Vet du, det litt bedre. Litt bedre! Det så stygt, vet du. Stygt med dere. Ja. Litt bedre. Bare mot deg, da. Ja, det greit. Det greit. Med utstyret pakket og båtene klare, setter vi kursen for 4 dager på vannet. Målet klart. Vi skal finne de store fiskene. Kom etter å vaka på båten, det gøy, ja. Jeg har ikke hatt fluestangen her. Det ikke veldig godt. Liten vulgata ut her nå, så... Swinging caddis. For å strippe sånn. Ja. Jeg har ståtur, ass. Må bare stå på nå. Så tar den til slutt. Gode viser. Ja. Gjeddekongen, da. Gjeddekongen, da. Jeg snuser opp gjedde overalt. Det mette jeg, da. Ja. Ikke en skramme på fortommen. Nei. Da det gud. Jeg klarer det opp, da. Da går det bra. Opp alle. Det var litt tyngre, men. Den var ikke dum, da. En åtte. Det er en bitmerke. Se der. Fy! Hvor stor må gjedda være for å spise en gjedde på over en meter? Det er sånn 1,25 pluss gjedde. Ja, 15 kilo stykker. Ja. Det er skummel, altså. Jeg skal ikke bade her i hvert fall, det helt sikkert. Svømmeren på andre siden av båten. Ja, det kjedelig, men det for... Hallo! Stor er med? Ja, svær, ass. Det er noen 5 kilos, i hvert fall. Å, det er jo... Nei, hva faen! Hva faen, så du? Ja. Den er dritsvær. Den er helt... Å, fy! Nei, å nei! Det er det latterligste jeg har vært borte. Jævel for kuppet! Han har alt på bilen. Åh, se på den kuppa! Alla! Grabba! Åh, den større enn før! Er det pønding? Er det pønding? Den er jo dritsvær! Den er jo pønding! Herlig! Hvorfor? Kanskje? Kanskje? Ja, hvis den er over
5,3 eller 5,2. Ja, det er nydelig. Det må være. Å, fy. Nei, se på den! Er det mulig? Jeg tror den er 6-7, ass. Det er lofotors, ja. Ja, med prikker. Jeg ser hvordan den er 7,2. 752 da, akkurat 6,020 gram. Hva er det? Nice! Var det 6,7? Funding, mann! Da var det ny pers, da. Det er ny pers. Ja, fy faen. Grattis. Let's go! På en liten jerk pit, det er rått, ass. Fy faen. Her er drømmevisken. Fy faen. Det er Sina. Det er Sina. Vi er hjem. Herregud. Det var jo pers da, var det ikke? Jo, det var faen med det. Kilo og noe. Ja, nesten. Det var en punning da. Nå er det faen med whisky. Hva tenker du, Peder? Det er vår tur, da. Ja, nå skal vi prøve å finne den. Det er bare fett blått det blir tatt. Ja. Den med tanken her ble så giret. Men det er ikke noe skjelv. Hæ? Det er ikke noe skjelv. Du er stabil. Jeg er stabil, men jeg skjelver innvendig. Nei, det er så godt, altså. Det. Hva har du token på? Var det en 9 centimeters? Den her. Sumverinon. Det blir giret av sånt. Det blir det. Det tror jeg det. Ja, det hjelper det. Vi tenkte vi skulle prøve rundt odden. Ja. Vi kjører og så ser vi. Da får det være bra. Wow. Sein på. Jo. Den er så jævla på. Den er så jævlig på. Den er fin. Den er bra. Den er bra. Det er ikke noen beist, men det er... Men det er jo gøy. Det er gøy, ja. What? Gjenter du? Fy herlig, vet du. What? What? Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Ok, vet du. Det er sjukt! Jeg hoppet 4 ganger. Ja, da. Rett opp i været, og det er svær også. Det er så ballende svært. Ja, ja. Det er laks der. Å faen. Jævlig fat, satan. Fy faen, Peder. Var det helt eller femte gangen han hoppet sånn? Det er vilt. Det er Moby Dick. Vi må hente bilen om ikke så for lenge, da. Ikke tenk på det, da. Nei, da. Å, damn! Det var et lite. Nå kommer den. Å, da sitter den. Ja, fyrer jeg da. Å! Det er kubbe! Det er kubbe, baby! I helvete. Det er solid bæsj. Så store ørreter hopper sånn i lufta, det har jeg aldri sett før. De pleier aldri, det er liksom den fisken under 2 kilo som gjør det. Men liksom bare i beisa der går de i lufta sånn, det er... Der! Og så bare kom jeg bort, og den så det, ikke sant? Så begynte å stige, jeg begynte å sveve, og den bare... Det var ikke...
Nei, den nøler ikke, ass. Åh! Den er større. Den er større. Det er fisk, ass. Ja, det er sånn samme. 85. Den er lenger, men... Fy faen, du veist, ass. Nei, hva faen? Hubbo. Det er syk rett, ass. Det er en funding til, vet du. Det er ikke sånn balletung. Ja, veien. Vi så når vi kjørte bort, så hoppet det halvannen meter over lufta omtrent, vet du. 4. 7-4? Ja. Det er langt om 5 i hvert fall. Ja. Mye var jeg vekk da? Nei, hold den. Jeg vet ikke. Det er, fast, det er sikkert rundt halvannen. Det er svær, ass. Det er mulig, ass. Dette er det sykeste. Så 5-9, da. 5-9. Det er skjønt. Ganske bra med fisk på det strekket her, men de står djupt. Ja, er det. Har du det? Ja, typ 5-6-5 liksom. Sett en overlate og... Ja, den der som du fikk nå var jo bare... Den var over overflate. Den kom som senter av den. Det tror jeg vant. Gir det i hvert fall. Den er fin. Ja, søren. Åh! Den er fin, altså. Faen, bra for den der. Du får bare punkta, man. Det er som sitter godt, da. Det er den her ikke fighter så her. Oi, der, da. Shit. Skal vi se, da. Ja! Yes! Nydelig hoving. Det er for dødt, Peder. Jækla for dødt. Det er deilig at den største som faktisk tok satt, da. Det gikk å være i overflata, eller hva? Nei, dette var noe jævla... Det gikk å få en 10 kilo, sånn. Åh, faen, sånn. Sweet! Ja, deilig. Bra, da. Bonus, ja. Det var fin min, men du faktisk var fløy til det. Ja. Faen, hvor mye energi den fisken er, da. Ja, men gratis. Takk. Rått, spør.
Fy faen, det er stor! Å fy faen, Karl Emil! Å fy... Og du kommer ned. Ta den inn på. Inn. Og der er jeg, ja. Så bra rett på en kall, det var da chillen. Der har vi den. Takker vi motuget der, ja! Fy faen. Nei. Nei. Og så bare... Hei, bare smak. Oh yeah! Det var feilt, da. Ja, var det. Sånn! Jeg snublet! Jeg snublet! Yeah, damn! Jeg tror bare sånn her, jeg. Ja. Ok. Uno, dos. Sju fiske, sa du? Tre. Ja. Takk for meg. Det er monster her, 20 meter ut nå. Kommer i 100 og helvete. Det kommer. Og det tar. Herlig! Er det en big ørret, eller? Jeg tror det. Å, fy faen. Å, fy! Å, satan, det er PB. Fy! Nei, så er det ikke ferdig. Rolig. Det var helt gæren. Plutselig ble det bare slakt, og så... Det er dutt, da. Thank you.
som skjer.